Torsdagskveld er det klart for nye løp på Øvre Vold galoppbane. Vi skal selvfølgelig spille V65 dit, og du skal hjelpe oss med noen ideer i det første løpet. Så kommer det ut en hest som blir mye betrudd, men du velger å låse med din egen hest. Ja, 5 Me and You Two blir kanskje dagens største favoritt, og han fortjener for så vidt det. Men jeg garderer med en Kikki D. Det er en hest som har hatt skadeproblemer i all evighet. Her møter hun Mian U2 for forrige gang hun var ute på sandbanen, og hun i rosa og han i hvitt der. Og der blir hun veldig sliten til slutt, men hun har ikke slått med mer enn 4 lengder av ham, og hun hadde kun gått 1 løp i sin karriere før dette. Og det hun gjør hjemme sier at hun er absolutt like god som Mian U2, så litt ut av patriotisme og litt ut av faglig kunnskap, så sier jeg at det er fornuftig å ha med Kikki D. Ja, men da gjør vi det. Og i den andre avdelingen der stiller det 5 hester til start. Det er sånne løp, det er billig å helgardere, og det er akkurat det du gjør. Ja, jeg gjør det. Det er et sånn typisk sprintløp som hvor de møter hverandre gang på gang, disse hestene, og jeg synes det er fornuftig å heldekke. Skal du spare 20% av kostnaden i dette løpet, så tar du vekk nummer 4 Story Minister. Han blir langt bak her, og han har nok hatt sin toppform tidligere på sesongen. Men alle de fremste hestene i feltet i løpet her, Tertian og IKC Fiction som vinner dette, de starter nå igjen, og hestene bak der starter de samme løp. Så her klinker vi på med i hvert fall 4, og vil du ha helt avslappet vurdering av løpet, så bruker du alle. Ja. Vi hopper til fjerde avdeling. Banken din, nummer 8, Borsakowski. 9 år og i sin livsform. 9 år og like blid. Det ble ryktet at han skulle gå til siste løp for 2 ganger siden. Da hadde han ikke vunnet på over 3 år. Da vant han, og det gjorde at eier-trener Per Hallqvist sendte ham ut i det løpet vi ser klipp fra her. Han hadde aldri i sitt liv gått 2400 meter før dette, og blåser hjem det også helt overlegent. Så Borsakowski er inne i en stim, han vil ikke pensjoneres. Så ja, han blir i hvert fall dagens nest største favoritt. Og jeg tror ikke han er god å slå, men han skal tilbake på sand. De andre 2 seierne. Hva betyr det for hesten? Ja, de 2 seiersløpene han har gått nå, de har vært på gress. Men han har gått 50-50 på sand og gress gjennom hele karrieren, og han har de 3 andre karriereseierne fra historisk langt tilbake i tid, de er tatt på sand. Ok. V65-finalen, der kommer objektet ditt ut. Nummer 3, Fabrizio. Forklar hvorfor det er objektet ditt. Ja, Fabrizio er en hest som har slitt med allergi faktisk hele sommeren. Ikke høysnue, men litt andre allergier. Ja. Så han har vært plaget gjennom hele året, og kom endelig i gang igjen og for en liten stund siden her, og kommer ut, eller det var bare en uke siden faktisk, kommer ytterst i banen, oransje med blå lue på jockeyen, og leverer egentlig et veldig fint løp. Distansen litt lenger nå, kanskje er ikke det et pluss, men Fabrizio begynner å vise ordentlig form, og skal på papiret ha mer enn nok klasse til å slåss om seieren her. Nummer 7 Geist i dette feltet blir klar favoritt, men mitt objekt er allikevel Fabrizio. Han blir tredje her, og han skal gå frem på den prestasjonen, for han hadde hatt lang pause i sommer før han kom i gang igjen i september. Flott, Morten. Da har vi fått ideene dine. Skal du være med og spille V65 til Øvre Vold, så må du huske å gjøre det før klokka 18.30. Masse lykke til.